Og nå skal dere altså redde verden. Ja, vi tenkte det. Altså, det har vært mye som snakker om det at humor må ha en viktig funksjon i samfunnet og sånn. Så har vi alltid lurt litt på, ok, er det så riktig? Ikke sant? Det kommer alltid noen debattinnlegg i løpet av et år om det. Så tenkte jeg at jo, nå kanskje vi skal gi det en liten sjanse da, og prøve å redde verden med humor. Det eneste problemet er at Martin Luther King og Gandhi, alle de som har prøvd før, de har blitt skutt. Ja, så det er vi litt redde for da, selvfølgelig. Mm. Og så er vi jo selvfølgelig altså, det største på en måte, skandalen i forhold til dette showet. Det eneste som kan egentlig stoppe dette showet er om det faktisk blir verdensfred før vi skal premiere. For da må vi skrive om. Da må vi skrive om alt sammen, ja. Vi håper løst. For det er vel nesten ikke mulig å legge lista høyere enn det dere har gjort nå? Nei, det er kanskje ikke det. Altså, vi synes det er et veldig sånn ydmykt mål, da, men litt sånn forsiktig og sånn. Men du sier at det er å legge lista ut, så hører vi på det. Altså. Det er noe med å prøve. Vi prøver som sagt å redde verden, men hvis vi ikke klarer det, så kan vi i hvert fall prøve å le mens den går under. Ja. Jeg vet ikke hva som er mest sannsynlig. Jeg tror det er det siste faktisk. Ja, Begynte dere å bli oppriktig bekymret for fremtiden? Var det derfor dere kom på dette? Litt mange sånne programmer som sånn 4 stjerners middag sånn på TV, da begynner du å lure på, er det virkelig dette vi bryr oss om for tiden? Er det bare å se folk reise, stjerner reise, stjerner spise middag? Og stjerner på hytta. Men vi gjør jo, da, som alle andre programmer og media generelt i dag også, for å finne svarene, så har vi veldig tro på å spørre kjendiser. Altså helt uavhengig av eventuelt hva de kan, eller, men altså bare at det er kjendis, så tenker vi at der ligger det sikkert noe kunnskap. Ja, de blir jo spurt om all verdens ting. Kjendiser, hvis du er glamourmodell, så blir du mest sannsynlig spurt om hva man skal gjøre for å redde verden innimellom. Så. Ja. For her dukker altså alt fra Madcon til Karl Ove Knausgård opp i showet deres for å gjøre forsøk på å bidra da, til å redde verden. Hva kan de bidra med? Nei, altså Karl Ove han bidrar jo litterært da, først og fremst. I showet vårt Bjørn Rønning redder verden, så leser han da et litt utdrag fra bind 6 av Min kamp, så det blir en sånn skikkelig førpremiere på det. Han skriver jo veldig langt, men i den, han skal lese fra ganske tidlig boka. Hvilken side er det han begynner på da? Jeg tror det er 970. 970, ja. Så det er helt i starten av boka. Ja. Så. Ellers så kommer vi av Madcon, de har jo da en variant, for de har klart å få fenget hele verden med denne flashmob-dansen sin via Glow. Og vi har tenkt å ta det et skritt videre. Og vi kan ikke si så mye mer enn det egentlig, si. Nei, for det må være litt overraskende. Komme og se. Men det er ikke noe ulempe å ha dansekunnskap hvis man skal på latter, skjønner jeg. Nei, det kan vende seg litt. Det kan vende seg. Det er derfor jeg lurer på hvorfor vi er der, for vi har ikke noe særlig dansekunnskap, men vi prøver seg opp i gang. Vi driver å jobbe koreograf da for første gang for øvrig, og det er jo helt som å være på Skal vi danse, så det er, for vi er relativt blanke i utgangspunktet, men vi prøver å lære. Ja. Dette er jo da et høyst aktuelt show dere tar tak i ting som er i tiden. Hvordan klarer dere å holde dere så aktuelle? Er ikke det vanskelig? Ja, det er vanskelig fordi for eksempel et sånt show som dette, det er veldig behagelig å lage hele showet ferdig noen måneder i forveien, men vi har funnet at med dette showet så er jo ikke det mulig. Så nå jobber jo livet av oss bare for å få dette ferdig og få det riktig og få det aktuelt og sånn. Så vi har gjort oss selv en liten bjørntjeneste der. Det kunne vært veldig deilig å ha en sånn rolig prøveperiode, men det har vi da ikke. Men når folk ikke trekker av skatt på gaver de får og sånn, så er det veldig greit å holde på. For du har mange armbånd på dere? Jeg har en par fire armbånd. Ja. Du, det er altså ikke første gangen dere er sammen. Dere er jo et begrep som nevnt. By og Rønning, hender det at dere ikke er sammen? Det var en gang i 2003, hvor jeg ikke kunne være med på hyttetur. Det stemmer det, da var jeg veldig trist. Så satt jeg hjemme og vugget frem og tilbake og liksom prøvde å holde gråten inne. Så nei, vi er veldig mye sammen. Det var jo sånn i starten, så ferierte vi jo sammen også. Det er det eneste vi egentlig bare har sluttet med, da, så da ser vi hverandre ikke akkurat når vi er på ferie. Hvorfor ga dere det med det? Nei, det, hva skal jeg si? Det kom jo noen kvinner inn i bildet da. Ja, det gjorde det altså. Det er jo en sånn praktisk... Selv om dette er jo selvfølgelig den største kjærligheten. Ja, selvfølgelig. Den første kjærligheten. Humoristisk kjærlighet. Ja. Du, hvordan tar dere tilbakemeldingen fra publikum? Hvor viktig er det i forhold til en prosess med å lage et show som det dere har laget her? Det er veldig viktig, og nå er vi inne i en prøveperiode med publikum hvert øyeblikk, og da er det veldig enkelt og greit. Vi kan godt legge opp både det ene og det andre og liksom ha våre meninger, men det er publikum som bestemmer, det er publikum som er sjefen i humor. Så enkelt er det, fordi vi, så klart, vi skal ikke bare styre etter latter, men vi må styre etter helhet og hva publikum liker. Så vi prøver å gi publikum det de vil ha, og noe de ikke visste at de ville ha. Det er ofte sånn vi prøver å være, men det er klart at man er jo aldri så veldig glad i fokusgrupper, og sånn, når man skal, akkurat sånn skal det være, sånn, akkurat i humor, så er det sånn at der må man forholde seg ganske slavisk til respons, fordi du kan ikke gå etterpå og si, nei, den var faktisk morsom, det er bare dere som ikke skjønner det helt. Du kan ikke lure noen, rett og slett, for de har en opplevelse av det. Nei, men jeg synes ikke det er morsomt, jeg lo ikke, og humor er jo ekstremt personlig, så folk blir nesten sinte hvis de blir servert. Kan man oppleve og se, hva skal jeg si, som et fenomen, at
at hvis man kom for å se humor og så var det ikke morsomt, så blir man nesten sånn, man blir liksom, føler seg skuffet og sveket altså. Så vi tar det veldig seriøst. Ja, hvordan det å stå på scenen da, hvis folk i salen ikke ler? Det har vi aldri opplevd. Jeg har hørt av folk som har opplevd det. Jeg har hørt om en fyr en gang. De sa det ikke var noe gøy der. Nei, de sa det. Ja. De sa det var kjedelig. Men det er andre show da. Det har ingenting med Bjørn Rønning. Men jeg tror folk faktisk overdriver det litt. Det er et spørsmål man får veldig ofte. Hvordan er det? Det må være helt forferdelig. Og det er klart at det er vel Seinfeld som sier det, at det har funnet ut at folk har mer angst for å tale offentlig enn å dø. Så da man heller ligge i kista enn at noen enn å tale i begravelsen til noen på en måte. Ja, folk flest vil jo ofte bare liksom vandre litt sånn stille i dørene og så gå i graven, ikke sant? Så minst mulig fuss. Men som komiker og artist så gjør man noe stikk mot sånt. Ja, det er jo ikke helt der, nei. Nei, man blir ganske hardhudet sånn sett da. Ja, og man blir vant til hvis noe ikke en vits ikke funker helt optimalt, så bare vrir man litt på den, og det er ikke noe sånn kjempeangst forbundet med det. Premiere neste fredag, altså om ganske nøyaktig en uke, så leste jeg et sted at showet er 100% økologisk også. Ja. Ja, det er riktig. Det er det, man kan resirkulere billetten, og vi har jo også resirkulert. Vi tvinger folk til å resirkulere billetten. Ja, det er det. Vi har resirkulert veldig mange gamle vitser også, så vi er der. Ja. Ja. Og noen låter. Ja. Synger det økologisk også, eller hvordan er det? Ja, vi prøver. Det er litt vanskelig, merker jeg, men vi driver og jobber med det også. Ja. Jeg må bare ønske dere lykke til med showet på Latter, som altså har premiere om en uke. Det er fredag den 17. Da sier vi bare jo. Ja. Dere kan ikke si noe annet. Nei, vi sier jo. Jo, det er fint. Jeg sier tusen takk. Jeg er ikke overtroisk. Takk for at dere kom hit i hvert fall. Takk skal du ha. Takk.